Vi er nå ombord i Freyr Challenger, og akkurat nå så er vi avlysningsoperasjon. Automasjonssystemet det er veldig brukervennlig. Det er oversiktlig. Du styrer hele anlegget fra én posisjon. Du trenger ikke ha folk på dekk og springe rundt omkring for å gjøre noe som helst. Vi har tre luftstasjoner. Vi har en forut, en bak på Evotec-en, og så har vi en bak på hekken. Og der registreres alt av lusetelling, og der kan de lese score og effekt av behandling. Altså jeg må jo si det at jeg opplever det jo kjempebra, det her og det her utstyret som er. Og for det første så har det jo fantastisk god effekt på alt. Fiskevelferden blir ivaretatt. Så det, automasjonen her er veldig, veldig bra.